La oss ta en litt vanskeligere oppgave. La oss ta for eksempel en tredel pluss sju elvedeler. I forrige video så var det jo ganske lett å finne en felles nevner, fordi to deler jo fire veldig lett. Men 11 er jo ikke delelig på 3, så her kan det bli litt vanskeligere å finne en felles nevner. Men det er faktisk ikke så veldig vanskelig. Den letteste måten å finne en fellesnevner på, det er rett og slett å multiplisere de her to nevnerne. Og hvis vi da tar 3 ganger 11, så får vi jo 33. Så la oss da bruke det som fellesnevner. Så hvordan skal vi få en tredel til å få 33 som nevner? Så en tredel, vi tar og multipliserer med 11 for å få 33 her. Og da må vi også multiplisere nevner, nei, sorry, teller med 11. Så en tredel, det kan da bli, vi får 11 i teller og 33 i nevner. Så den første brøken, en tredel, den kan vi godt skrive som 11 33-deler. Og så kan vi gjøre det samme for 7 11-deler. Så 7 11-deler, der ønsker vi også å få 33 som nevner. Og hva må vi multiplisere med 11 for å få 33? 33 delt på 11, det er jo 3, så her ganger vi med 3, både i teller og nevner. 7 ganger 3, det er 21. Og 11 ganger 3, det er 33. Så her får vi 21 33-deler. Så 7 11-deler, det kan vi skrive som 21 33-deler. Og herfra, nå når vi har felles nevner, så lager vi bare en brøk. Så setter vi 33 som nevner. Og så adderer vi sammen tellerne. Så 11 pluss 21, det er jo faktisk 20, sorry, 32. Så her fikk vi faktisk 32 33-deler når vi adderte en tredel med 7 11-deler. Og med det samme vi holder på å løse oppgaven, så kan vi også ta en til. La oss ta, skal vi ta 12 17-deler, og så trekker vi fra 3 5-deler. Så ser vi hva vi får her. Og hvordan kan vi finne en fellesnevner på 17 og 5? Den enkleste måten er jo som sagt å gange dem sammen. Og 17 ganger 5, det er 85. Så la oss beskrive det her. 17 ganger 5, det er lik 85. Og så finner vi måter å uttrykke de brøkene her med fellesnevner 85. Så la oss starte med 12 17-deler. Her ønsker vi rett og slett å gange med 5 i begge tilfellene, for det var sånn vi fant den fellesnevneren til å begynne med. Vi ganger 17 med 5. Så 12 ganger 5, det er 60. Og 17 ganger 5, det er jo som sagt 85. Så her kan vi begynne med å skrive den første brøken som 60 85-deler. Og så kan vi finne en måte å skrive 3 5-deler på, som har 85 som nevner. Så 3 5-deler. Her ønsker vi å utvide med 17 for å få 85 som nevner. 3 ganger 17, det blir 17, 34, 51. Og 5 ganger 17, igjen, det er 85. Så her får vi minus 51 85-deler. Nå når vi har felles nevner, så lager vi en brøk med den nevneren. Og så trekker vi, vi tar 60 minus 51, som er 9. Så vi får 9 85-deler.